Løfter du blikket når du haster gjennom Haraldsgata i førjulstida, oppdager du nye mennesker som sitter på gata og tigger. Og kontrasten mellom julepynta gater og fattige tilreisende. Jeg hilste på noen av de på vei hit nå, når jeg skulle treffe dere og fikk vite at det nå satt noen kanskje nye i gata. Jeg fikk ikke snakket mye, så jeg vet ikke så mye om bakgrunnen. Og der tenker jeg det er jo bare å ta kontakt de som er interessert. Altså, si hei, hils på, prat med folk. Folk er folk. Men jeg kjenner ikke bakgrunnen til de som sitter her nå. Annet enn at de kommer fra forskjellige land i Europa. Hvordan tror du de har det? Hvordan ville du hatt det? Hvordan ville jeg hatt det? Det er kaldt. Nå er det ganske kaldt. Jeg ser et par av de som har pakket seg veldig godt inn, ikke sant? For det er bikkjekaldt å sitte på bakken sånn. Så jeg tenker, da har du det ikke så veldig bra. Rett og slett, du har det ikke så veldig bra. Årsaken til at de sitter der, det kan være forskjellig. Det tror jeg er forskjellig for de som sitter i gata her. Men å sitte her med kopp og sånt, det er ikke noe kjekt. Og minst kjekt, nå opplevde jeg nettopp når jeg gikk forbi, satt med hun ene og spanderte en kopp kaffe, at det kommer ei forbi og slenger negative kommentarer mens jeg satt der. Så det får du på en måte i tillegg da. I tillegg til at det er kaldt og surt, og det er fint lite du får i en kopp i løpet av en dag. Så opplever en del også negative tilbakemeldinger fra folk. Så det gjør det enda mindre kjekt, tenker jeg. Tigging går også i sesonger. Heldigvis så er det sånn at vi blir litt mykere om hjerterøttene når jula nærmer seg. Og det er mange på det markedet som ønsker å utnytte at det er jul, om det er butikker eller hvem det er. Helt naturlig, tenker jeg, hvis du lever av og ser at den eneste måten å få inntekt, det er å sette seg på gata med en kopp, så er det jo en fornuftig tanke da, å sette seg ned når du tenker at nå er folk litt ekstra snille. Og la oss håpe folk er det. Torsdag så får vi se noen av de som vi kjenner igjen fra gata i en ny setting. Si litt om det. Ja, det gleder jeg meg veldig til. Torsdag klokka 7 i Skåre Kulturkirke så er det en annerledes julekonsert. Rom i herberget. Og da har vi nå i par måneder nesten, så er det en del av de vi kjenner fra gata, som sitter med kopp, øvd og er klare for julekonsert i Skåre Kulturkirke sammen med Solfri Mollan og Gjertrud Sigøynerorkester, som er proffmusikk. Og så er det med da noen av våre lokale på noen sanger. Og jeg var til stede i går på øvelsen som de hadde hos oss i kaféen. Og når de synger Deilig er jorden, altså da kjenner du det i hele kroppen. At dette er når den gjengen som sitter på gata med kopp, lever det livet de lever, kan stå der og synge Deilig er jorden, da treffer det hardt. Og vondt og godt.